Quer merda? Kristian, hva gjør du her? Jeg trodde du var død. Nei. Jeg døde aldri. Jeg bare feika døden min. Hvorfor har du gjort det? At du har feika døden din og sånne ting? Jo, fordi dere syns Henrik var mye bedre enn meg. Derfor gjorde jeg det. Jeg håper ikke du har gjort noe mot Henrik. Jo. Jeg har faktisk det. Hva da? Si det. Nei. Jo, kom igjen, si det! Du er den verste sønnen jeg har hatt. Din forbanna idiot! Hva skal du med posen? Det skal du få vite.